Okay, we left the map up here to show the division of property. Vi så på kartet her hvordan eiendommen ble delt. And that property division is still real today. Og denne fordelingen av ressursene reell også I dag. So this is not something that was back then, but it's still now today. Det ikke noe som en gang var, men det fremdeles. I want to go to Genesis chapter 17 now. La oss gå til første Mosebok, kapittel 17. And Dog, if you could read for us Genesis chapter 17, verses 15 through 22. Første Mosebok 17, versene 15 til 22. Gud sa til Abraham, din kone Sarai skal du ikke lenger kalle Sarai. Sara skal være hennes navn. Jeg vil velsigne henne og gi deg en sønn med henne også. Ja, jeg vil velsigne henne så at hun blir mor til mange folk. Konger over folkeslag skal gå ut fra henne. Da kastet Abraham seg til jorden og lo. Han sa med seg selv, kan en mann som 100 år få barn? Og kan Sara med sine 99 år føde? Og Abraham sa til Gud, måtte du, Ismael, få leve for ditt åsyn. Da sa Gud, ja, men du skal få en sønn med Sara, din kone, og du skal gi han navnet Isak. Jeg vil opprette min pakt med ham, en evig pakt for hans ett etter ham. Din bønn for Ismael har jeg hørt. Jeg vil velsigne ham og gjøre ham fruktbar og gi ham en meget tallrik ett. 12 høvdinger skal han bli far til, og jeg vil gjøre ham til et stort folk. Men min pakt vil jeg opprette med Isak, som Sara skal føde neste år på denne tid. Da Gud hadde sluttet å tale med Abraham, for han opp fra ham. Thank you. In this narrative, the promise comes of another son. I dette løftet, I denne beskrivelsen, kommer løftet om en annen sønn, sønn nummer 2. Sarai's name is changed to Sarah. Saras navn, eller Saras navn ble endret til Sara. And we see Abraham crying out to God. Og vi ser Abraham som roper til sin Gud. He says, oh, that Ishmael might live before you. Og sier, og bare Ishmael min sønn kan leve for ditt åsyn. Because remember, for 13 years, as far as Abram was concerned, this was the promised son. For I 13 år, slik sett fra Abrahams side, så var Ishmaels hans sønn. And he was anguishing over this. Og han hadde problemer på grunn av dette. And by 13 years old, young Ishmael was aware he was the promised son. Og helt når 13 år gammel så var Ishmael klar over at han var den lovede sønn. And the promise from God again was, I will bless Ishmael. Og løftet fra Gud var igjen at jeg vil velsigne Ismael. The thing that you keep track of here, of all the times Det du må holde øye med gjennom denne beretningen, that Ishmael will be blessed. At Ismael vil bli velsignet. It wasn't once, but it's been many. Ikke en gang, men mange ganger det nevnt. And yet, the Christian side of the family has forgotten this. Men den kristne del av familien har glemt det. We're going over to Genesis chapter 21 now. La oss gå til første Mosebok, kapittel 21. This is the story of Isaac being weaned from his mother Sarah. Dette beretningen om hvordan Isak ble avvent fra sin mor. And this is the story where Ishmael is mocking or making fun of. Og det også historien hvordan Ishmael gjør narr av Isak. And this is where the division comes in. Og her kommer splittelsen inn. Dog, can you read this now for us in Genesis chapter 21 verses 9 through 20? Første Mosebok 21, 19, fra vers 9. Sara så at sønnen som Hagar fra Egypt hadde fått med Abraham, drev gjøn med Isak. Da sa hun til Abraham,
jag vekk denne trellkvinnen og sønnen hennes. For trellkvinnens sønn skal ikke arve sammen med Isak, sønnen min. Dette gjorde Abraham svært vondt for sønnens skyld. Men Gud sa til Abraham, ta det ikke nær av det som har hendt med gutten og trellkvinnen din. Du skal lyde Sara i alt det hun sier til deg, for gjennom Isak skal du få en ett som kalles din. Men trellkvinnens sønn vil jeg også gjøre til et folk, fordi han er din sønn. Tidlig neste morgen tok Abraham brød av en skinnsekk med vann og gav det til Hagar. Gutten satte han på ryggen hennes, og så sendte han henne bort. Hun dro av gårde, men gikk seg vill i ødemarken ved Beersheba. Da det ikke var mer vann igjen i sekken, kastet hun barnet inn under en busk. Så gikk hun og satte seg et bueskudd lenger bort, for hun tenkte, jeg kan ikke se på at gutten dør. Mens hun satt der, begynte gutten å gråte. Gud hørte at han gråt. Da ropte Guds engel fra himmelen til Hagar og sa, hva er i veien med deg, Hagar? Vær ikke redd, for Gud har hørt gutten gråte der han ligger. Reis deg, ta han opp og hold han fast i hånden, for jeg vil gjøre ham til et stort folk. Så åpnet Gud hennes øyne, og hun fikk se en brønn. Hun gikk og fylte sekken med vann, og lot gutten drikke. Gud var med gutten. Han vokste opp i ørkenen, og ble bueskytter. Thank you, Don. One of the important verses of this narrative is verse 14. En av de viktige versene i denne beretningen er vers 14. Because when Hagar and Ishmael were cast out, For da Hagar og Ishmael ble kastet ut hjemmefra, they were given bread and water. ble det gitt vann og brød. And as a little boy, my mother read me this story. Og så da jeg var en liten gutt, så leste min mor denne beretningen for meg. I always thought that bread and water was pretty poor food. Jeg har alltid trodd at brød og vann var ganske fattigslig kost. But when you look at bread and water in the spiritual term, Når du ser på vann og brød med åndelige øyne in the New Testament or the Injil, i Det nye testamentet, the bread and water is the concepts of salvation or being able to see heaven. så er brød og vann symboler på frelse, på det å kunne se himmelen. And the other side of the family had the promise of eternal life. Og den andre siden av familien fikk løfte om evig liv. They were given the tools to understand salvation. De ble gitt verktøy som gjorde at de kunne forstå frelsesplanen, That's symbolized by bread and water. som er symbolisert med brød og vann. Because the concept of what Jesus brought is still relevant today. For selve konseptet med hva Jesus ga oss er aktuelt også i dag. So, the children of the East, when they were cast out, Da Østens barn, når de ble kastet ut, they had an understanding of the plan of salvation. så hadde de en forståelse av selve frelsesplanen. Now, down in verse 18, I det 18. vers God says again, så gjentar Gud, I will make him a great nation. jeg vil gjøre han til en stor nasjon. Another promise from God to Hagar and Ishmael. Et nytt løfte fra Gud til Hagar og Ishmael. On this map, tradition has it the blue arrow was where they ran out of water. På dette kartet så sier tradisjonen at det blå området var hvor de var slapp opp for vann. And that's what we call today as Mecca. Og det er stedet Mekka. There's nothing in the Bible that says this isn't true. Det er ikke noe i Bibelen som ikke sier at dette er rett. Muslims believe this. It's in their belief system. Og muslimer tror det er en del av deres trossystem. Let them believe it. Men la de tro det. We go on here. Vi fortsetter. And it tells us there in verse 20, it says that God was with the boy.
Og det står der i det 20. verset at Gud var med gutten. See, here we have Hagar and Ishmael are now away from Abraham. Så her er Hagar og Ishmael borte fra Abraham. And when Moses wrote this, Og da Moses skrev denne beretningen, he still says God was with the boy. så skriver han at Gud var med gutten. Keep that in mind, Ta og husk det, because there's a lot of evidence here. for det er mye dokumentasjon til stede her. Because Ishmael was taught that he was the promised son for 13 years. I 13 år så ble Ishmael fortalt at han var den lovede sønn. And you think about it, Ishmael was a real Christian. Så Ishmael var en virkelig kristen. Because when the promise was moved to Isaac, For da løftet ble flyttet over til Isak, there's nothing in the Bible that says that Ishmael was angry or he left. så er det ingen beretning om at Ishmael ble sint, og at han da forlot dem. What did he do? Hva var det han gjorde? He became a real Muslim. He submitted to his father. Han ble en virkelig muslim ved å overgi seg til sin far. My friends, we as Christians today Venner, vi som kristne i dag need to understand the Bible when we talk to Muslims. trenger å forstå vår bibel når vi har kommunikasjon med muslimer. Remove the tradition and the theology Vi må fjerne tradisjon og teologi and go back to what the Bible says. og gå tilbake til hva Bibelen egentlig sier. If you follow what I'm saying, Hvis du forstår og kan følge det jeg sier, I've been telling you nothing more than simple Bible stories that we all heard before. så har jeg ikke fortalt deg noe annet enn en helt vanlig bibelretning som du kjenner fra før. It's just looking at it from a different angle. Men du ser på beretningen fra en annen vinkel. Okay, we're going to Genesis chapter 25, verse 1 through 3. Første Mosebok 25, versene 1-3. Doug, could you read that for us? Genesis chapter 25, 1 through 3. Go ahead. Abraham tok seg igjen en kone. Hun hette Ketura. Med henne fikk han sønnene Kimran, Jorskan, Medan, Midian, Jishbak og Shua. Jokshan fikk sønnene Jaba og Debans sønner var Ashurene, Letusjene og Lemunene. Midians sønn var Efa, Efer, Hanok, Abida, Eldada. Alle disse var Keturas etterkommere. Read verse 4 and 5 if you haven't. Ja, og så vers 5 også. Abraham gav Isak alt det han eide. Okay. Now, the point here to remember is this. Det vi skal huske i denne beretningen er det følgende. This is wife number 3. Dette er den tredje konen til Abraham. We now have a major player coming out in this family by the name of Midian. Nå har vi en annen person som introduseres i familien, nemlig Midian. And we see in verse 4 a name of Ephah. Og vi ser i det 4. verset også navnet Ipa. Those names will come up later in the Bible. Disse navnene dukker opp også senere i Bibelen. And if you listen to the news accounts of what's going on in Syria today, Og hvis du lytter på nyhetene om hva som foregår i Syria i dag, some of the towns that are being bombed noen av byene som blir bombet, have the same name that the children of Ketura had. har de samme navn som Keturas barn har. So these names are still with us today. Så disse navnene er enda med oss i dag. This brings the Bible to our day. Dette bringer på en måte Bibelens beretning opp til vår tid. Okay. Now, Doug, let's read chapter 25, the same chapter, verse 8 and 9. Kapittel 25, versene 8 og 9. Jeg tar også vers 7. Abrahams levetid ble 175 år. Så utåndet han. Abraham døde i en god alderdom, gammel og mett av dager, og han gikk til sine fedre. Vers 9. Hans sønner Isak og Ismael gravla han på Mekpela-hulen, på jordet til hetitten Efron. Ja. Okay.
point to remember. Et poeng som vi skal huske. Ishmael must have lived nearby. Ishmael måtte ha levd i nærheten. Tradition has it in Islamic society or Children of the East society Tradisjon sier islamisk eller Østens barns tradisjon when a person dies, he's buried before sundown. at når en person dør, så skal han gravlegges før solen går ned. And it says that Isaac and Ishmael buried their father. Og det står at Isak og Ishmael sammen begravde sin far. And so that tells me that Ishmael was living nearby. Det forteller meg at Ishmael levde i nærheten. And Ishmael was apparently a very good Christian in this sense. Og Ishmael var tilsynelatende en god kristen på følgende måte. Because if he killed his brother Isaac, then he would get all of the inheritance. Hvis han hadde drept sin bror Isak, så hadde han fått hele arven selv. And that was the rules back then, was survival of the fittest or the strongest. Og det var regelen på den tiden, at den sterkeste vant. But Ishmael had apparently submitted in his heart, and he knew the promises to his father were from Allah. Men God. Ishmael hadde tydeligvis akseptert, han var overgitt til Gud, og han visste om løftene Gud hadde gitt til sin far. And so Ishmael, as the older brother, Og Ishmael som den eldste bror, submitted to the younger brother. underkastet seg sin yngre bror. And that's not Arab tradition. Og det ikke arabisk tradisjon. But Ishmael understood this whole thing was from the God of heaven. Men Ishmael forstod at hele dette arrangementet kom fra himmelens Gud. But remember, this was wife number 3 here we're talking about. Husk at vi snakker nå om Abrahams kone nummer 3, Ketura. Ketura. Okay. Now let's go to Genesis chapter 37. We're going to be going faster, and we're going to be telling more stories here. La oss se på kapittel 37, og her versene 18-36. Genesis 37 is a story of Joseph in the coat of many colors. Og det beretninger om Josef. And we know the story that he went to see his brothers and was thrown in a pit and went to Egypt. Vi kjenner beretninger, han dro for å se etter sine brødre, han ble kastet i en brønn, og senere tatt til Egypt. And I want to go down here to verse 37, verse 25, and I'll have Dog read that, verse 25 through 28. Og vi går ned til første Mosebok 37, versene 25-26. Så satte de seg ned for å få seg mat. Da de sto opp, fikk de øye på en karavane med ismaelitter som kom fra Gilead. De førte gummi, balsam og harpiks med seg på kameler siden de var på vei til Egypt. Da sa Juda til brødrene sine: Hva gagn er det i at vi slår vår bror i hjel og dekker overdrapet? Kom, så selger vi han til ismaelitterne uten å legge hånd på ham. Han er jo vår kjødelige bror. Og brødrene gjorde som han sa. Noen kjøpere fra Midian kom forbi, og de trakk Josef opp fra brønnen. Så solgte de ham til ismaelitterne for 20 sekel sølv, og de tok han med seg til Egypt. The point I use this series of verses is for this reason. Grunnen til at jeg nevner disse versene, poenget det følgende. This is where the Ishmaelites and the Midianites are used interchangeably. Her ser vi hvordan ismaelittene og midianittene, deres navn blir brukt om hverandre. They became amalgamated. De ble blandet sammen som et folkeslag. As you go through the story of the Bible, you'll see things happening. I det du går gjennom bibelhistorien, så vil du se hendelser. The Jews in Israel remain Jews in Israel. Jødene i Israel forble jøder i Israel. The children of the East, which will receive that name in a little bit, Og Østens barn, som får dette navnet senere i beretningen, they are the ites of the Bible, all the ite families. og dette
Ishmaelites. Ja, And so, go ahead. ok. Siste del av ordet blir et fellesnavn for alle disse folkeslagene. As you end up at the New Testament time, Når du kommer over i nytestamentlig tid, you have the Jews, så har du jødene, and now you have the Gentiles. og så har du hedningene. So the amalgamation is going through centuries here. Så blandingen går på en måte gjennom flere generasjoner. And so here God used Så her brukte Gud children from wife number 2 and 3 Abraham, kone 2 og 3 brukte Gud to deliver the prophet from family number 1. for å på en måte sette fri profeten fra den første koden. And delivered him to Egypt for a higher calling. Og fikk han overlevert til Egypt for et enda høyere og større kall. This is important because we see how Islam is used and the children of the East are used throughout the Bible this way. Og dette er et eksempel på hvordan Østens barn blir brukt av Gud gjennom Bibelen. Because remember, the strength of Abraham is in the firstborn son. For Abrahams styrke, leste vi, ligger i den førstefødte. And we see God using the firstborn of the family to deliver the weaker little brother. Og vi ser hvordan Gud brukte den førstefødte, hans styrke, til å sette fri hans lille bror. We've got to go fairly quickly today Jeg må gå fort frem her i dag. because my last presentation For min siste presentasjon is going to show vil vise oss how Islam is going to protect God's people at the end of time. hvordan Ishmaels, altså Østens barn, skal beskytte Guds folk i den siste tid. If they were the strength at the beginning, De var Guds styrke ved begynnelsen av beretningen. biblically they will be the strength at the end. Og Bibelen forteller at de også vil være styrken helt til slutt. God used the other side of the family Gud brukte den andre siden av familien to deliver Joseph for a higher calling to the Egyptians. for å sørge for at Josef ble brukt for Gud til et høyere kall i Egypt. Think about that. Tenk litt over det. We all know the story, Vi kjenner alle beretningen. but we've never thought of it just that way. Vi har kanskje ikke tenkt på beretningen på denne måten. Now, on this here we have said in English, Muslims say the Bible's corrupted. Her har vi skrevet på engelsk at muslimer sier at Bibelen er korrupt. When you go through the Bible stories Så du går gjennom Bibelens historie, and you show to a Muslim what the Bible is saying about their side of the family, og du viser en muslim hva Bibelen faktisk kan sier om deres side av familien, they will come to the position where they will not say, your Bible's corrupted. så vil de ikke lenger gjenta og si at Bibelen er korrupt. Because without the Bible, For uten Bibelen, the children of the East and Islam has no right to exist. så har ikke Østens barn og islam noen rett til å eksistere. It's pretty simple. Det er ganske enkelt, egentlig. We as Christians Vi som kristne, need to go back to the Bible vi trenger gå tilbake til Bibelen when talking about the world of Islam. når vi snakker om den islamske verden. It's all there. Alt sammen er der, And we aren't even finished yet. og vi har ikke avsluttet ennå. Exodus chapter 2. Mosebok, kapittel 2. I'm not going to read this, Torben. You can relax. Vi skal ikke lese denne beretningen. This narrative is a story of Moses. Dette er beretningen om Moses. This is the story where he stepped in between the two Hebrews and killed the Egyptian. Dette er beretningen hvordan han gikk opp mellom disse to hebreerne og drepte en jøde. Nei, drepte en egypter. The next day he goes out Neste dag så går han ut, and he sees two Hebrews fighting. så ser han to hebreere som slåss. And he had killed the Egyptian the day before. Han har drept denne egypteren dagen før, And the two Hebrews say to Moses, are you going to kill us too? og de to hebreerne sier til Moses, skal du drepe oss også? And Moses knew, then everybody knew,
Og da visste han at alle kjente til det som skjedde. So he fled. Så flyktet han. And where did he flee to? Og hvor var det han flyktet? He fled to Midian. Han flyktet til Midian. Midian was a member of the other side of the family. Midian var jo et medlem av den andre siden av familien. From wife number 3, Ketura. Fra et av Keturas barn. And he met one of his daughters, the priest of Midian, Og han møtte jo en av døtrene til presten i Midian. as he was watering their sheep. Da de ga sauene vann. For 40 years, he rested at this house. I 40 år så oppholdt han seg i deres sted, deres telt. Now, as Christians, we know the story. Som kristne kjenner vi godt denne beretningen. But I want you Christians to think about this. Men jeg vil at vi som kristne kan tenke på det følgende. The God of the Bible Bibelens Gud sent the greatest prophet of the Old Testament sendte den største profet i det gamle testamentet to be trained by a non-Hebrew. og bli opplært av en som ikke var hebreer. He was trained by a non-Christian. Han ble opplært av en ikke-kristen. Because the other side of the family was still worshiping the right high God in the right way. For den andre siden av familien tilba fremdeles den rette Gud, den eneste sanne Gud. That's why today I find Muslims Det er derfor jeg i dag finner at muslimer who are living up to all the light they have, som følger alt det lyset de har fått, and they're seeking and looking for more truth. og de leter etter mer sannhet, You have two choices. har to valg. You can either share with them, Du kan enten dele det med dem, or you can condemn them like the rest of Christianity does. eller du kan fordømme dem som resten av kristenheten gjør. And then smugly we can go off and be missionaries somewhere. Så kan vi liksom gå rundt og være misjonærer et eller annet sted. My friends, the Bible is condemning our side of the family Bibelen fordømmer vår side av familien. because they have a right to what we know. They are the strength and we have the understanding. De har retten, sier Bibelen. De har styrken, og vi har forståelsen. Now, over in Exodus chapter 18, I 2. Mosebok kapittel 18 Moses and the children of Israel are now across the Red Sea and they're in Sinai. er Moses og Israels barn kommet over havet, og de har havnet i Sinai. Jethro brings Moses' wife to Moses. Jethro bringer konen til Moses til han, And when he comes, he does a religious service. og når han kommer så utfører han en religiøs seremoni. And in this verse it says, Og i dette verset det står, and Dog, maybe I should have you read this one, Exodus 18, verse 12. This is significant. 2. Mosebok 18,12, dette er et viktig vers i vår sammenheng. Exodus 18, verse 12. Og Jethro, svigerfar til Moses, tok brennoffer og slaktoffer og bar fram for Gud. Da kom Aron og alle Israels eldste og holdt måltid med dem på Guds åsyn. Thank you. The point of this verse is this. Poenget med dette verset er det følgende. Here you had a non-Jewish priest Her kommer en ikke-jødisk prest leading out in a sacrifice, som leder ut i en seremoni med et offer, and the high priest of Israel was there being served by him. og Israels øverste prest var der og ble betjent av denne gjesten. In other words, the local Seventh-day Adventists didn't have to have the top hand in the service. Så den lokale syvende-adventisten var ikke den som sto for arrangementet. Think about that. Tenk litt over det. A Jewish high priest, the first one, Den jødiske øverste prest, den første utnevnt av Gud selv, was being served by a high priest of Midian. ble betjent av øverste presten i Midian. And yet, in Christian circles, Og allikevel i vår kristne we have never entertained har vi aldri virkelig this understanding by the children of the East before. hatt denne innsikten når det gjelder Østens barn på denne måten.
When we see verses like this, Når vi ser vers som dette, the Muslims are starting to realize that Bible we thought was corrupted is not. så begynner muslimer å se at den Bibelen de trodde var korrupt, den ikke det. Because it doesn't condemn us. For det fordømmer oss ikke. It shows just the opposite. Det viser faktisk at det stikk motsatte. It shows that here we are serving the high priest of Israel. Det forteller at vi betjener Israels øverste prest. These truths are being revealed at this time in Earth's history. Disse sannhetene blir åpenbart i vår tid i verdens historie. Because they're needed now. For nå det de trengs. Because every Muslim has a right to the kingdom of heaven. For hver eneste muslim har rett til himmelens rike. But just about every Muslim has never heard a Christian kindly talk to them. Så godt som ikke en eneste muslim har hørt en kristen forkynne vennlig til dem. This is biblical, logical understanding. Dette bibelsk og logisk forståelse. People ask me all the time, Mennesker spør meg hele tiden, Brother Dickie, do you have a set of Bible studies that we can show Muslims? Bror Dickie, har du noen bibelstudier som vi kan presentere for muslimer? I just say, use your Bible. Just Bibelen, sier jeg. Read it. Les den. They think I'm talking Greek. De tror jeg snakker gresk. They don't know how. De vet ikke hvordan. The stories that you heard as a little baby, as a child, Historiene fra Bibelen du hørte når du var et lite barn. retell them. Fortell dem. It's not rocket science. Dette ikke topp vitenskap. These are the stories that every Adventist has in Uncle Arthur Bible stories. Dette historier som hver adventist kjenner fra sitt barnsben. I will admit it's just the other side of the family side. Jeg må innrømme at selvfølgelig det fra den andre siden av familiens side. And if God is giving a truth to this church to reach the world with, Og hvis Gud har gitt en sannhet til vår menighet slik at vi kan nå hele verden, doesn't it have to be simple? må det ikke være et enkelt budskap, forståelig budskap. I don't need to go to the universities of our church to find this out. Jeg trenger ikke gå til våre universiteter for å finne ut dette her. All I need to do is to pray and open my Bible. Alt jeg trenger å gjøre å be og åpne min Bibel. I want to go to these series of verses, and Dog, I want you to read each one of these. Read Numbers 13, verse 6 through 8 first. Now, what Dog is going to read here is this. Hva Dag skal lese for oss nå det følgende. This is the story of Caleb and Joshua after they were the spies in the promised land. Dette beretningen om Kaleb og Josfa etter at de hadde vært spioner i det lovede land. The point I'm reading these verses is for this reason. Og poenget at jeg tar med disse versene for det første. We're going to look at the two sides of Caleb and Joshua to see who they were. Vi skal se på de to sidene. Kaleb og Josfa, hvem var de egentlig? To see who were the two people in the children of Israel that were standing ready to go to the promised land. Hvem var disse to personene i Israels historie som begge var rede til å gå inn i det lovede land? These were the only two people that went across the Jordan alive. Dette var de eneste to som kom over Jordanelven i live. Moses never made it that far. Moses kom ikke så langt. But these two, Caleb and Joshua, did. Men Kaleb og Josfa, de kom inn i det lovede land. And we're going to look at the lineage of those two men. Og vi skal se på ettertavlen til disse to menn. And I think you'll be surprised. Og du vil bli overrasket. Dog. Read Numbers 13, verse 6 and 8. Read that one right there first. Okay. For Judas stamme Kaleb, sønn av Jefune. That was verse 6. Verse 8, vers 8. Yep. For Efraims stamme Hosea, sønn av Nun. Okay. The issue here is this name, Jehonathan. Poenget her dette navnet. This was Caleb's father. Dette var Kalebs far. We're going to take that name and go through the Bible and see where he came from. Vi kan ta dette navnet og gå gjennom Bibelen og se hvor det kommer fra. This name here was changed to Joshua, Oshia. Dette navnet ble forandret til Joshua.
That really isn't the issue while we're looking at these verses. We're looking at this one. Det ikke det som poenget her, men det det øverste navnet han peker på. Now, let's go through, Dog, now and read Numbers 14, verse 6 and 10. 14, vers 6 og 10. Og Josva, sønn av Nun, og Kaleb, sønn av Jefunne, som begge hadde vært med og speiret ut landet, flerret klærne sine. Og så var det vers 10. Hele forsamlingen truet med å steine dem, men da viste Herrens herlighet seg i møteteltet for alle israelittene. That was verse 10. Stop. Now, let's go and read Numbers 32, verse 11 and 12. Fjerde Mosebok 32, 11 og 12. Ingen av de menn som dro opp fra Egypt, og som 20 år eller mer, skal få se det landet som lovt Abraham, Isak og Jakob, for de har ikke fulgt meg trofast. Ingen uten Kaleb, sønn av Jefunne, og Kenans etten Josva, sønn av Nun, for de har trofast fulgt Herren. Okay, thank you. Now, this last verse tells us that Caleb was a son of Hir, and he was a Kenzite. Dette verset forteller oss at Kaleb var sønn av Jefunne og som var en kenesitt. And then it tells us that Joshua was a son of Nun. Og at Josva var Nuns sønn. Now, we go back to Genesis chapter 15, verse 18 through 21. La oss gå tilbake til første Mosebok 15, 18-21. The Kenzites were the people that were living in the land God promised Abram. Kensittene var det folket som levde i det landet som Gud lovet Abraham. Somewhere along the line, Jehonatham's family were grafted into the children of Israel. Et sted i historien så ble hans familie på en måte adoptert i Israels familie. They were not Jews. De var ikke jøder. They were Kenites. De var kenitter. Now think about this. Tenk gjennom det. Here you had Joshua representing the children of Israel going into the promised land. Her har du Josva som representerte Israels barn på vei inn i det lovede land. And here you had Caleb representing a grafted in group of people. Og her er det Kaleb som representerte et folkegruppe som hadde slått seg sammen med dem. That were not Jews. Som ikke var jøder. That were ready to go into the promised land. Som også var rede til å gå inn i løftes land. Christians and Seventh-day Adventists today that believe. Kristne og syvendedagsadventister i dag tror. The examples in the Old Testament for us today. At eksemplene fra det gamle testamentet for oss å lære av. Could it be Kan det hende that the Muslims we have here today in this group, could it be that the Muslims we have in our group here today muslimene som vi har her i vår gruppe i dag are going to be equal with the Christian people going to the kingdom at the second coming? vil være på samme linje som de kristne som går inn i løftes land. The mirror in the Old Testament tells us that. Speilet fra det gamle testamentet forteller oss det om vår tid. And we have ourselves to blame. Og vi har oss selv å bebreide kun. Because we have not put the gospel in a believable understanding for a Muslim. Og vi har ikke forkynt evangeliet på en slik måte at det kunne forstås av muslimer. Both sides of the family Begge sider av familien have got to go back to what Abraham taught, believed, and lived. tilbake til hva Abraham underviste og forkynte og levde og trodde. And we followed up the lineage Og vi følger denne linjen through Midian at the time of the deliverance of Israel. gjennom Midian, da folket ble satt fri. They were still living to the one high God. De tilbar fremdeles den høyeste Gud.
I never understood this until I started reading my Bible. Jeg forstod ikke det jeg nå har delt med dere før jeg selv begynte å studere min Bibel. When I came to this understanding, Og da jeg fikk denne forståelsen, and it didn't come to me overnight, og det kom ikke til meg bare fra en dag til det neste, it came little by little, jeg forstod det bit for bit. because I always felt all Muslims were lost. For jeg trodde først at alle muslimer ville gå fortapt. But I realized I was the one who was lost because I had not given the mercy of God to the other side of the family. Jeg forstod da at det var jeg som var fortapt, for jeg hadde ikke gitt dette nådesbudskapet til mennesker i den andre siden av familien. My wife and I, we came here Min kone og jeg to Norway. hit til Norge. No one paid our way. Ingen betalte vår reise. I'm under conviction Jeg fullstendig overbevist that you people here in Norway at dere her i Norge have a great opportunity har en kjempeanledning to relate to the Muslims in your community, in your area, for å relatere til muslimer i ditt område, to bring to them the gospel of the Bible og bringe til dem Bibelens evangelium. on the way to this building today. På veien til dette møtet i dag, I went by a Seventh-day Adventist church så kjørte vi forbi en adventistkirke that was sold to the Muslims for a mosque. som var solgt til muslimene for at det skulle bli en moské. You Seventh-day Adventists don't have an excuse. You know where it's at. Dere adventister, vi har ingen unnskyldning. Vi vet hva som er vår oppgave. Pray, Be, visit, besøk, ask to learn, be om å få lære and be patient. og være tålmodig. The biggest mistake that Seventh-day Adventists make Den største tabbe som syvendedagsadventister har gjort. we go through a series of Bible studies of 20 or 30. Vi går gjennom en serie bibelstudier 20-30 i tallet. And if the person doesn't agree with us after that, Og hvis en person ikke er enig med oss etter å ha hørt vår framleggelse, we close up our book, så lukker vi boken, take the Bible studies away, tar vi bibelstudiene med oss, and we leave. og så går vi. With the world of Islam, Når det gjelder islamske verden, you better go for the long haul. så må du bruke mye mer tid. It's more than days, Det er mer enn dager, it's more than months, det er mer enn måneder. it's a lifetime of commitment from you. Det er et livslangt arbeid hvor du på en måte bruker deg selv for å nå andre. Because Muslims are being activated by the Holy Spirit For muslimer blir påvirket av Guds ånd to learn more about the one high God. for å lære enda mer om den høyeste Gud. And the Bible has it. Og Bibelen har svaret. They just need to be told the story Men de trenger å bli fortalt historien, so that more can be added to it. slik at mer kan bli tillagt deres kunnskap. Judges chapter 6 verse 1 through 6. Dommernes bok, 6. kapittel, versene 1-6. Moving ahead to the time of Gideon. Da kommer vi opp til Gideons tid. Israel was in great sin and apostasy. Israel var i stort frafall, hadde begått synd. They were worshiping idols. De tilba avguder. And in this narrative it tells that in Dag, I want you to read Judges chapter 6 verse 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Dommerne 6, vers 1-6. Israelittene gjorde det som var ondt i Herrens øyne. De overgav Herren dem i midjanittenes vold, og i 7 år hadde de makten over Israel. Tilværende mot Midian gjorde israelittene i stand til de tilfluktsstedene som finnes oppe i fjellene, både huler og fjellborger. Hver gang israelittene hadde sorg, kom midjanittene og amalekittene og andre stammer i øst og gikk til angrep på dem. De slo leir midt imot israelittene og ødela avlingen i landet helt bort til Gaza. De lot de ikke dem noe igjen å leve av for Israel, ikke så mye som en sau eller en okse eller et esel. Som gresshopper i mengde kom de med budskap og telt. Det var ikke tall på dem, og kamelene deres. Hvor de kom, la de landet øde,
Så Israel ble rent utarmet på grunn av israelittene. Da ropte israelittene til Herren. Thank you. Okay, let me go back here. I want to go back to Judges chapter 6, verse 1 and 2 and cover some points. Se på de to første versene, kapittel 6. It says, the children of Israel did evil in the sight of the Lord. Det står at Israels barn gjorde det som var ondt i Herrens øyne. Think of it this way. Prøv å se på det på følgende måte. Little brother did evil in the sight of the Lord. Den lille broren gjorde synd i Guds øyne. God brings in the strength of big brother to bring chastisement upon little brother. Og Gud bringer inn styrken av storebror for å straffe og utfordre lillebror. God keeps it in the family. Gud holder det i familien. Because who is the strength of Abraham? Hvem det som Abrahams styrke? The firstborn. Den førstefødte. And we already saw the amalgamation in Genesis 37 between the Ishmaelites and the Midianites. Vi så allerede hvordan ismaelittene og midianittene var blandet sammen. Now, down here in verses 5 and 6, I versene 5 og 6. this is the word grasshopper is first used to the children of the east. Dette første gang gresshopper blir benyttet for å beskrive Østens barn. Also, this is the first time the word children of the east is used for the other side of the family. Og det første gang Østens barn nevnt for den andre siden av familien. And it's interesting about grasshoppers because there were so many of them. Det interessante med gresshopper var at det var så utrolig mange av dem. Now, we know the story of Gideon Vi kjenner beretninger om Gideon. and how Gideon and his army of 300 destroyed the Midianites. Hvordan Gideon og hans lille armé på 300 ødela midianittene. That happened because the Midianites' cup of iniquity was full. Det skjedde fordi midianittenes ondskap hadde kommet til et punkt hvor Gud satte strek. So God is the same God, Det den samme Gud, the same law for both sides of the family. den samme lov for begge sider av familien. The sin was in Israel. Synden var hos israelittene. They were also sinning on the other side of the family. De gjorde også synd i den andre siden av familien. And they had reached their fullness of their apostasy. Og de var kommet til det punktet hvor deres synd var blitt for mye for Herren. So God permitted Israel then to destroy the Midianites. Så valgte Gud å la israelittene ødelegge medianittene. So far, I've told a story that made the other side of the family look real good. Så foreløpig har jeg fortalt historien slik at den andre siden av familien ser veldig bra ut. But this is what the Bible's saying. Dette er hva Bibelen sier. But the same law for the children of Israel is to the children of the east. Den samme loven som gjelder for Israels barn, gjelder også for Østens barn. And breaking of that law caused their destruction by Gideon. Og fordi de brøt den loven, så ble de ødelagt av Gideon. So God is not a respecter of persons. Så Gud bryr seg ikke om personen. Okay. Grasshoppers. I want to go over here to Leviticus chapter 11. Dog, read Leviticus for me. Dog's going to have to look this up, but it's Leviticus chapter 11, verse 21 and 22. Vi følger opp her noen tekster som beskriver grasshoppene. And this talks about the clean foods we can eat. Her det snakk om den rene maten som vi har lov å spise. So, as you look at this, it's very interesting about what is clean and unclean. Det Okay. veldig interessant å se hva ren og hva uren mat. Av alt kryp som har vinger og går på 4 føtter, må dere bare spise det som overfor føttene har leggbein til å hoppe på marken med. Av gresshopperslagene kan dere spise disse: solangresshopper, hargolgresshopper og hagabgresshopper. Now, think about this.
God gave a name to the children of the East that's clean. Gud ga et navn til Østens barn, som var et rent navn, et rent dyr, et insekt. When you go to the New Testament, Når du kommer til Det nye testamentet, the children of the East now have the name of locust. så har Østens barn navnet locust på engelsk, som også gresshopper. And what Dog read, locusts and grasshoppers are both clean. Og både locust og gresshopper, det rene dyr. And think about what the Western society does to the world of Islam. Og tenk da over hva den vestlige verden gjør med islam. You would think that they are the lowest of the low, filthy, unclean, and every other bad word you can think of. Og manges holdning at de lavest på rangstigen, de underrede, And yet the Christian Bible says they're clean. Men den kristne Bibel sier at de rene. I just want you to think about that. Tenk over det. Ponder that, not just today, but for the rest of your life. Reflekter over det resten av ditt liv. Okay, the book of Ruth. Ruths bok. I'm not going to have you read this, Doc. You can Jeg skal relax. slippe å lese dette dag. Ruth, story of a lady who had 2 sons and a husband. En kvinne som hadde 2 sønner og en mann. They moved away from Israel. De flyttet vekk fra Israel. Her husband and 2 sons died after they were both married. Hennes mann og en av sønnene døde etter at de hadde flyktet. And Naomi was going back to Israel. Naomi dro tilbake til Israel. Her daughter was a Moabitess. Hennes In-law, excuse me. datter var mohabitt. And the Moabites came out of Lot. Og mohabittene var etterkommere fra Lot. At the same time, the other side of the family had amalgamated. Og samtidig hadde den andre siden av familien blitt sammenblandet. At different times, they were all against Israel. Og på et tidspunkt så var de alle imot Israel. And yet, Ruth did not leave her mother-in-law. Men Ruth forlot allikevel ikke sin svigermor. The problem here was that Naomi didn't have anybody to redeem her land. Så problemet som de kjente var at Naomi ikke hadde noen som kunne sette henne fri. She needed a male heir to bring back the property. Hun trengte en mannlig etterkommer for å få landområdet tilbake. And in the Jewish culture, Og i den jødiske kultur only males could bring sacrifices to the sanctuary. kunne bare en mann ta et offer til tempelet. So symbolically, Naomi's sin and Ruth's sins could not be forgiven. Så på en symbolsk måte kunne ikke Naomis synd eller Ruths synd bli tilgitt. Because women couldn't bring a sacrifice to the temple. For en kvinne kunne ikke bringe et syndoffer til tempelet. That's why it was so important that the male would honor his commitment to the family. Det var derfor det var så viktig at denne mannen, hannkjønnet, skulle akseptere sitt ansvar overfor familien. And we know the story of Boaz, how he married, Kjente beretninger av Boa, hvordan han giftet seg. and he was the redeemer. Og han ble på en måte frelseren. This shows to both sides of the family, both need a redeemer. Dette forteller begge sider av familien at de trenger en gjenløser. One side of the family was not independent of the other. Den ene siden av familien var ikke uavhengig av den andre. They both needed that redeemer of Boaz. De trengte begge Boab som en gjenløser. Now, remember, this is where we start seeing how God really loves the other side of the family. Her begynner vi å forstå hvordan Gud elsker den andre siden av familien. Ruth came into the lineage by marrying Boaz as a grandmother of King David. Så Ruth kom inn i familien ved å gifte seg med Boam og bli da bestemor til David. Which meant she was also in the lineage of Mary.
som betyr at hun også var i slektsleddet til Maria, that bore Jesus. som fødte Jesus. God needed that lineage. He needed that DNA. Gud trengte det DNA, trengte den etten inn. And you keep on going, you find Rahab the harlot, the prostitute. Og du kan fortsette å se på, du har She had no lineage to Israel, whatever. Take that once more. Rahab, excuse me. Ja, Rahab, som jo var en horkvinne, som også ble brakt inn i slektsleddet av Herren. Because Jesus' DNA had to reflect both sides of the family. For Jesus sin DNA måtte ha input fra begge familier. Let's go to Jonah. La oss gå til Jonah. Here was a Jewish prophet Her har vi en jødisk profet sent to the children of the East som ble sendt til Østens barn for their salvation. for at de skulle bli frelst og kunne omvende seg. So, biblically speaking, Så sett i Bibelens we have a responsibility så har vi et ansvar to go to the other side of the family as evangelists to tell them of the second coming. så har vi et ansvar for å gå til den andre siden av familien for å fortelle dem om løftene om Jesu gjenkomst. Jonah hated the other side of the family. Jonah hatet den andre siden av familien. And when God delivered, he was so discouraged. He was angry. Og da Gud omvendte dette folket, så ble han så mismodig. Remember how the cucumber plant shriveled up and died? Husker hvordan denne agurkplanten bare visnet. Man, he was hoping to see fire come down out of heaven and roast them all. Han hadde håpet at det kom ild fra himmelen som ødela dem alle. But they repented in sackcloth and ashes. Men de omvendte seg. A couple points here to remember, my Christian Seventh-day Adventist friends. Og dette et viktig poeng å huske for vi som syvendagsadventister. Nineveh could not bring sacrifices and offerings to Jerusalem Nineve kunne ikke komme med offringer til Jerusalem. because a Gentile would be stoned if he got near the For sanctuary. en ikke-jøde ville bli steinet om han kom i nærheten av tabernaklet. God accepted them where they were. Gud aksepterte dem hvor de var. And yet at the same time, we have to be honest with the other side of the family. Samtidig må vi være ærlige når det gjelder den andre siden av familien. 175 years later, in the book of Nahum, Nineveh was destroyed. 175 år senere så ble Nineve ødelagt. Because Nineveh went back on their commitment to God. Fordi Nineve gikk tilbake fra sin omvendelse til Gud. This is another example Og dette enda et eksempel of how God used both sides of the family hvordan Gud brukte begge sider av familien for the salvation of the other. for den andre sidens frelse. This is the first time you ever heard the story of Jonah Dette første gang du har hørt historien om Jonah without talking about the fish. uten å snakke om fisken. Because I think this is one of the more important things of Jonah. For dette jeg snakket om kanskje den viktige siden ved historien om Jonah. This talks about the plan of salvation. Dette snakk om frelsesplanen. And yes, the fish story has an aspect of that. Ja, selvfølgelig har historien av fisken et aspekt som But Nineveh shows our responsibility today. Men Nineve viser også vårt ansvar i dag. The story in Joel chapter 2 verse 25. Profeten Joel, 2. kapittel, vers 25. Dog, I do want you to read this one. Joel chapter 2 verse 25. Many people think or relate that Joel is prophetic end time. Mange tror at Joel en profet som forteller om endetiden. Dog. Jeg gir dere igjen for de årene da gresshoppesvermen herjet, da larven, gnageren og åmen med sin store hær som jeg sendte mot dere. Thank you. Now, this is, excuse me, in English, this is what two versions say of that verse. Dette hva to ulike bibeloversettelser sier om dette verset. The King James does not reflect what's in your Norwegian Bible. King James-oversettelsen gjengir ikke det samme du finner i den norske Bibelen. But your version of the Bible reflects what's in the New International Version English. Men den norske oversettelsen kommer mye nærmere
New International oversettelsen. because it mentions grasshoppers. Fordi det nevner gresshopper. The point I want to show here Det poenget jeg ønsker å vise dere her, is that God calls the locust my great army. at Gud kaller gresshopperne min store hær. He tells about how Israel was ravished or taken advantage of Forteller hvordan israelittene ble utnyttet by the grasshoppers or locusts. av gresshoppene. And he says he's going to restore them. Og han sier at han skal gjenbygge dem. But the point being Men poenget is that the grasshoppers are called my great army. men at gresshoppene blir av Herren kalt mitt store hær. If God has raised up Islam and the children of the East, Hvis Gud har reist opp islam og Østens barn, we better be very, very careful to how we address Islam at end time events. så burde vi være meget forsiktige med hvilket språkbruk vi bruker overfor islam i den siste tid. The sad thing that's happened in the Protestant churches is this. Det triste som har skjedd i protestantiske menigheter er det følgende. We forgot Vi har glemt of what Luther and the other reformers stood for. hva Luther og de andre reformatorene sto for. You folks in the Scandinavian countries, the Patterson brothers were willing to die to leave the Roman Church. Vi kjenner hvordan Patterson-brødrene var villige til å dø når de forlot den romersk-katolske kirke. The church at Rome Kirken i Rom wanted to keep everyone enslaved spiritually to the Pope. ønsker å ha alle som slaver under pavemakten. And Luther came up with the concept of the just shall live by faith. Og Luther kom opp med det bibelske prinsippet at den rettferdige skal leve av tro. And Luther knew that the world of Islam was used as a deliverance to the Protestant Reformation. Og Luther visste at islam ble brukt som en frigjører av Gud overfor reformatorene. If it wasn't for the armies of the Sultan of Turkey, Hvis det ikke var for den tyrkiske sultanen going to Hungary and doing battle with the Catholic powers, som dro opp til Ungarn og kjempet med den katolske hæren, you and I would be going to one church today. så ville vi alle i dag gått til én kirke, I should say one Christian church today. én kristen kirke. But we have a choice of where we can go today Men i dag har vi et valg and how to worship today. og hvor vi skal tilbe. Because people who lived centuries before us gave their blood for us to have De that mennesker right. som levde århundrer før oss ga sitt blod for å gi oss den muligheten til frihet. The wise men, De vise menn. the greatest call that God gave to the children of the East, I believe, was these wise men. Et av de største kall som Gud ga til Østens barn, God, disse tre vise menn. God used the other side of the family. Gud brukte den andre siden av familien. Joseph and Mary were going to need money to go to Egypt because the Pharaoh, or not the Pharaoh, but the Roman power was going to kill all the babies in Bethlehem. Josef og Maria trengte midler, de trengte penger for å komme til Egypt, fordi alle små barn skulle drepes. God sent the gold Gud sendte gullet. because they were going to need the money to go to Egypt. De trengte gull, de trengte penger for å komme til Egypt. God used the other side of the family to bring the frankincense, Gud brukte den andre siden av familien for å komme med røkelse, which is used as praise offerings. som brukt som et bønneoffer. He sent the myrrh by the children of the East Han sendte myrra fra Østens barn, that was used in embalming of this young baby that was going to die. som ble brukt til begravelsen av de unge barn som skulle dø. These people were looking at the prophecies of the scriptures, Disse Østens barn så på profetiene i Bibelen, i Skriften. the Jewish shepherds on the hill De jødiske hyrdene på marken had to be told what was going on. måtte bli fortalt hva som skjedde. The children of the East were looking and ready. Østens barn så det, og de forstod det. The people of God were asleep.
Guds folk sov. My friends, this completes the Old Testament of the children of the East. Dette avslutter min beretning om Østens barn i Det gamle testamentet. I hope the Spirit of God has challenged you on your belief system. Og mitt håp er at Guds ånd har utfordret deg når det gjelder ditt trossystem. And